Boken jeg har skrevet heter «I hodet på en gammel dame», og jeg er glad i den titelen. Jeg tror denne boken egner seg for alle dem som er gamle, eller som vet at de skal bli gamle. Det vet vi jo alle hvis vi lever lenge nok. Som er nysgjerrige på det videre livet. Det slår meg jo at det er så annerledes å være gammel nå enn den gangen vi var barn. Min bestemor for eksempel, som det ble tatt bilde av da hun var 80 år, altså 8 år yngre, den gangen enn jeg er nå. Hun sitter jo meget gammel da, i en lang sort kjole. Det er i det hele tatt mye som er annerledes. Jeg skriver selvfølgelig også om forhold i familien som også er annerledes. Jeg bruker noen eksempler fra egne barn og barnebarn, men generelt, det er annerledes, og det er spennende å leve i en ny tid. Så er det sorg og savn som er en del selvfølgelig av alderdommen. Jeg er veldig glad i Kolbein Falkeid. Han skriver et sted at å være glad i er å legge grunnsteinen til et savn. Det er klokt sagt, og det er sant. Og det er mye dikt i denne boken, for poesi har jeg veldig sans for. Og jeg opplever også at alderens år, etter hvert som årene går, det er nye gleder, nye sorger, nye lengsler, men også veldig mye trivsel, hvis man bare innstiller seg på at nå er jeg gammel, nå har jeg min tid. Vi ser oss i speilet. Rynker og grå hår er beviset på at vi har levet, og det er jo en fantastisk gave i seg selv. Mitt største ønske med denne boken er simpelthen at det skal bli en bok for gamle mennesker og for de som skal bli gamle en gang, og bli glad i. Og bli glad i boka, og glad i seg selv, og glad i sine medmennesker.